Velkommen til foreldresamtale. Veldig fint at dere hadde tid til å komme og ta en prat om hvordan det går med Sara. Ja, altså, vi stiller jo selvfølgelig opp. Vi ja, vil jo at Sara skal ha det fint i barnehagen. Så. Absolutt, og jeg har tatt fri helt frem til lunsj. Så bra. Sara har jo gått i barnehagen i 3 måneder nå, og det gikk veldig godt når hun begynte her. Hun fikk god kontakt med de voksne, og det gikk veldig greit å være her uten dere. Jeg oppfatter Sara som en glad og tillitsfull jente. Der er heller ingen utfordringer, hverken når hun kommer eller når hun skal hjem igjen. Ja, jeg bare sier at vi føler oss veldig heldige som har Sara her i barnehagen. Hun forteller masse om hvor kjekt det er. Ja, og vi føler oss veldig godt informert. Grunnen til at vi ville ha denne samtalen nå, og ikke vente helt til samtalen i januar, er at vi ser at Sara har noen utfordringer i hverdagen. Hun leger veldig fint alene, og hun liker også å lege med de andre. Men vi ser at når hun leger sammen med andre, så kan det oppstå noen problemer. Og vi lurer på om dette har med det språklige å gjøre. For når Sara er i lek som krever språklig deltagelse, så er det noen problemer. Vi har organisert lekegruppe her, og vi har støttet Sara sin språklige deltagelse i ord i lek. Men det er mange ord som er vanskelige for henne, selv om dette er ord som hun hører og møter veldig ofte. Problem, er det, hva skulle du mene, er det alvorlig, eller? Ja, men dette kan vel like godt handle om barnehagen. At Sara ikke får god nok oppfølging fra dere som jobber her. Selvfølgelig vil vi gjøre alt vi kan for å støtte Sara sin språkutvikling. Men det er tydeligvis ikke nok. Er det sånn at vi må kontakte spesialister eller kommunen? Hva planer dere har videre? Og hvem er det som fører tilsyn med barnehager egentlig? Altså, hør nå her, altså, nå må ikke vi miste hovedet her. Altså, vi må ta én ting av gangen. Jeg er sikker på at alle gjør så godt de kan her. Vi tar selvfølgelig Sara sine utfordringer på alvor, men dette er noe vi må jobbe videre med i samarbeid med dere. Og vi ser jo forskjellige ting som kan være vanskelig. I går for eksempel så lekte Sara sammen med noen andre barn med å bygge Duplo. Og da lagde de et hus, og så hadde de noen mennesker som skulle gå inn i dette huset. Og når de blir uenige der, så snakker de andre barna sammen om hvordan de vil det skal være. Og da ser vi at Sara, hun trekker seg vekk. Det kan også være vanskelig å forstå Sara noen ganger hva hun ønsker å fortelle og hva hun mener. Og vi ser at når vi gir beskjed, så må vi ofte støtte ordene med kroppsspråk og peking. Og det gjør oss usikre på om Sara egentlig har forstått hva det er vi sier til henne. Ja, jeg er jo enig at Sara ikke alltid hører etter. Men hun er jo bare en liten unge som er i sin egen verden av og til. Så. Ja, men er dere sikre på at det handler om Sara, og at ikke det skyldes støynivå og alt bråket på avdelingen? Ja, det er klart at Sara kan oppleve ting rundt henne som forstyrrende, og vi vil fortsette å være tett på og ha et blikk på Saras språkutvikling. Lek gir mye glede og er kjempeviktig både for språklig og sosial utvikling. Og det er kjempeviktig for Sara at hun leker sammen med andre. Vi som arbeider her i barnehagen, vi må støtte Sara språklig, både i lek og ellers i barnehagen. Vi kan for eksempel ha mindre grupper der vi jobber med språklige aktiviteter som for eksempel lesing og samtale. Og så er det viktig å gjøre noe nå, sånn at Sara kan få en god språkutvikling videre. Ja, altså dette er kjempeviktig, og det er jo ikke noe som kan fikses over natta, tenker jeg. Vi må jobbe langsiktig. Ja, vi må rett og slett lage en tiltaksplan med milepæler og tydelig ansvarsfordeling som også involverer dere i barnehagen. Ja, men da jobber vi videre nå, sånn som vi snakket om. Og så kan vi jo ta et nytt møte igjen rett før jul, og så kan vi evaluere da hvordan dette har gått. Så må dere selvfølgelig bare ta kontakt ved behov. Ja, det tror jeg er en bra idé. Og forhåpentligvis vet vi litt mer da. Og så kan vi få tenkt litt hver på vår kant. Og neste gang vil vi også gjerne ha noen konkrete forslag om hva dere har tenkt å gjøre for Sara.